Nå har vi kommet til det som mitt favorittsegment. Det jo paradoksalt at jeg skal få et favorittsegment her, men når du har så fin bakgrunn, og ikke minst så fin gjest, så det klart at jeg koser meg. Dette Sverres håndhjørne, som det døpt, og jeg får lov å være handyman. Vi får lov å snakke om hender og Morten Klein. I dag det du som skal til pers. Ja, det jo gøy det da. Det jo koselig hjørne du har. Tusen takk. Vi har jo snakket om Holdem-hender tidligere. I dag så det en Oma-hånd som var spesielt interessant. Kan vi ikke ta en titt på akkurat den hånden først? Takk å ha Marius her nå og hørt hva hans tanker var. Ja. Kanskje det en jobb for Sverre senere. Vi kan se om vi kan gi det tipset videre. Nei, det kan være at han hadde bestemt seg bare for å gå med de to parene på det bordet, for alt jeg vet. Og igjen, han kunne ikke vært helt skråsikker, men ville jo kunne regnet med at han ville ha touts hvis han hadde vært bak der. Ja, det kan nok være, men så det som du sier det med sizingen og stacken, at hvis han får et kjapt slag over, så det ikke så veldig gøy med to par lenger, men mange drag involvert, han hadde vel... Det nettopp det også. Ja, derfor, hadde vært forberedt på det. Derfor jeg stusset litt grann over akkurat den biten. At det kunne... Igjen, det hadde vært interessant å høre hva han tenkte selv. Og hvorfor. Der, men tilbake, altså etter flott der med 20 ganger storebind, altså det å hva skal jeg si, forsvare sine to par med den stackstørrelsen, det jo alltid litt iffy. Det det på en måte nesten sånn at du må bestemme deg for å gå, men han hadde igjen 300 000 og kunne jo spilt videre og likevel fint blitt norgesmester med den stacken. Men det får vi la ligge, jeg kommer til å grunne litt på det sånn på privaten til jeg møter han. I mellomtiden så det Klein som på han igjen mot Hansen denne gang. Legger meg sånn ja, litt likers hånd. Klein som treffer i flopp, det jo ikke Hansen. Det blir 75 000. Tror du den t-skjorta et tapt veddemål, Flåten? Nei. Nei? Det ikke noe galt i å være Britney-fan. Det var ikke det jeg mente. Jeg bare føler at Hansen liksom ikke helt i målgruppa. Jeg kjenner ikke Hansen, men... Jeg trodde du skulle si at jeg kjenner ikke hun Britney Spears, men... Nei, jeg gjør ikke det heller, for så vidt. Men litt sånn tendensen jeg har sett rundt omkring, at det en del sånne ting som tidligere har blitt sett på som humor, som har blitt normalisert, og som humor, men kanskje ikke humor, og hvem vet. Ærlig talt, for å være grenser. Hansen sjekker. Konge på turn. Hansen sitter med bløffese, men på parret bord så ikke den muligheten like sterk. Det går check. Så kommer det en toer på river, og det betyr at Klein best her nå. E5-paret sitt, og det nye paret som ligger i bordet. Vrint å være veldig trygg på akkurat det, da. Det en sjeldent lav håndstyrke for en PLO-hånd. Og da kan det tenkes at dette vil fungere. En kvart million da, og ser at Morten Klein han plukker fram litt skjetonger. Har ikke så veldig mange skjetonger, men de få han har verdt veldig mye. Han har en dugelig stack allikevel.
legger kortet tilbake igjen. Tilbake til skjertongene, teller litt. Aner noe ugler I mosen her, Morten Klein. Disse spektakulære Klein-bløffene her. Vi vet jo nå at det vil være veldig god timing, men han som 345.000 bak bare her. Kan det være en faktor det også da? Jeg vurderer han faktisk... Det ikke så sykt at han vurderer å syne med treffet. Den toeren skal jo I utgangspunktet være rimelig blank og endre lite, og han tenker gjennom gangen I hånda og har jo åpenbart en magefølelse som sier at det her det noe fanteri på gang. Men så det det da, han har jo en hånd selv som ikke av de aller sterkeste, for å si det forsiktig. Og så han setter over. Han Hansen Ollin og Hansen med blikkast. Sterkt. Gjør om beste hånda til en bløff der, Morten Klein. Men her ser vi jo eksempler på det da. Det å syne med det femmeparet veldig risikabelt. Ja, og så du oppe mot en hånd som har ingenting, men par I syv. Ja, ja, ja. Så taper du selv om du inne på rett spor. Så jeg liker move til Morten her, og han først hadde bestemt seg for at det ikke gir mening. Ja. Noterer meg den, ja. Ja, det har jeg allerede begynt med her, så vi tenker likt, Stig. Det godt. Og det en helt spektakulær hånd vi får se her, Morten. Og hva det du tenker? Vi kan starte aller sist her først. Hva det du tenker når du bestemmer deg for å dytte på resten av skjøtongene? Nei, altså, jeg... I hele dag, egentlig en lang periode, så jeg, for det første så jeg satt og spilt med en tidligere I dag I en lengre periode, så jeg har sett den spilt. Og så det sånn at jeg har stort sett de fleste hender, så jeg liksom holdt igjen 20 sekunder, prøvde å ha den litt sånn, jeg skal ikke si kul table image, men liksom prøvde å ta den med ro, se litt på spillerne og følge med, og det som skjer der jo at jeg må jo gjøre en vurdering, jeg har jo så lite igjen egentlig, eller ikke lite, men jeg har jo 400.000 mer enn det bette han gjør. Men jeg sitter der og tenker en stund, og så ser jeg jo at han blir mer og mer ukomfortabel med situasjonen. Så når jeg egentlig ser på en sånn siste gang til høyre der, rett før jeg byr, så ser jeg at han da går hjertet raskere enn det skal gjøre hvis du har en god hånd. Og da tenker jeg at, ok, han vil ikke ha et call, men han kan jo ha en bedre par enn mitt femmerpar da, som jeg har. Så da bestemmer jeg meg egentlig for å slå det all in, fordi at jeg 95% sikker på at den kommer til å kaste hvis det går all in, og at den kanskje kaster et mindre par, for jeg kan ha representert nieren litt tidligere I hånda. Det morsomt egentlig at du sier det til Morten, fordi at dette sånn som jeg aldri burde røpe til deg, men jeg gjør det fordi akkurat I det her segmentet her så skal vi være ærlige med hverandre, og vi skal snakke ordentlig, og vi skal snakke litt åpent, fordi at jeg har jo bitt meg merke det du sier der, at du har en tendens til å titte opp på motspillerne dine når du I potter, fordi at når du plutselig ser på dem, så får du litt bedre info enn du gjør hvis du sitter og prøver å nistire eller tilsvarende. Så jeg har jo hatt for vane at når jeg har sterk hånd mot deg, jeg tror ikke du har merket det en gang, så prøver jeg å miste en chips I det du ser på meg, litt sånn, ser litt nervøs, så prøver å miste den.
siden. Og jeg har ofte fått syn på akkurat den der, men nå vet du det for evig og alltid senere. Men jeg elsker at vi fikk innrømmelsen på at det akkurat det du prøver å gjøre også. Ja, for det jo sånn at veldig ofte I poker så det jo mange som tenker at de ikke skal gi fra seg tells, at de skal prøve, men at de også skal prøve å lese tellsa til motstanderen sin. Men jeg tror jo veldig ofte at det mye viktigere at tenk på hvordan motstanderen oppfatter deg når du gjør forskjellige moves. Fordi at jeg tror at han var helt sikker på at jeg var kruttsterk der når jeg gjorde det movet mitt. Da. Så ja, og det jo litt sånn, jeg hadde jo ikke vist noe bløffa eller noe dårlig spill tidligere, så ja. Og jeg velger å ta det du sier her et steg videre, for at det viktig for meg I poker også at for hver aksjon så finnes det en reaksjon. Hvis du velger å skjule alle telt, spille med hettegenser og solbriller, så greit. Du gir ikke bort billig informasjon, men du har aldri muligheten til å representere en historie som du ønsker å fortelle til motstanderen. Nei, absolutt ikke. Og det jo... Jeg bruker veldig mye tid på å lære meg motstandere generelt. Da. Hva det de gjør når de nervøse, og hva det de gjør når de ganske trygge. Og hvis du klarer å, når du selv har en god hånd, å bette hardt og ønske et call, da må du prøve å representere de negative tingene du plukker opp andre gjør. For det, da det større sjanse for at du selv får et call på den gode hånda di. Da. Og så har jeg en dårlig nyhet. Vi har alle nødt til å dele tips som gir bort litt av den infoen vi har samlet. Hva det beste tipset du kan gi til noen som har lyst til å virke svak, men som sterk? Jeg vil si at hvis du sjøfler kortene dine, og så har du en sterk hånd, ja, nå røper jeg veldig mye tidlig enn jeg her, for nå skal vi ut I main event, men har du en sterk hånd, så liker du å holde på den hånda di. Altså har du et S-par, spesielt I holdem, da, eller kongepar, eller du har en god hånd, så sjøfler du veldig sjelden den hånda. Noen kan gjøre det, og det alltid det motsatte. Og hvis du begynner å strekke litt på nakken og strekke ut litt, da vil du ikke ha kål. Der har dere det. Dagens lærdom også fra dette håndhjørnet. Men jeg gleder meg til jeg får lov å spille mot Morten neste gang, fordi da kommer det til å bli så mye dobbelt, trippel og kvadruppel psykologi I de hendene, at det bare å holde seg fast.